Det er Elias fra YouTube-kanalen Elias Video Production. Dette her er en dokumentarfilm som jeg laget for en stund siden, som allerede ligger på YouTube-kanalen, men jeg har oppdatert den litt, så dette her er da den nye versjonen. Og jeg tenkte før jeg starter dokumentaren, så kan jeg gi en liten bakgrunnsinformasjon om dette her da. Mine besteforeldre på fars side har hytte i Aremark, og der har jeg vært mange ganger opp gjennom hele oppveksten. Og før så var den hytta midt inne i en skog. Når vi kom og besøkte, så parkerte vi bilen, og det gjorde også besteforeldrene mine for så vidt. Og så pleide man å gå igjennom inn i en skog, som det var en traktorvei gjennom skogen, ned til hytta. Og når de skulle da frakte bagasje og varer og alt mulig sånn, så hadde da farfaren min tatt en gammel Corvette-moped 1968-modell og laget sin egen kurv og sveiset den fast i mopeden, som han da kjørte rundt i skogen mellom hytta for da å frakte varer og bagasje. I 2009 så ble hele skogen kappet ned, og det ble laget et hyttefelt som nå heter Kjøvik Hyttegren. Og poenget til denne mopeden er egentlig ikke, den er ikke brukbar lenger. Fordi nå kan man kjøre helt ned til hytteveggen. Man kjører da gjennom det nye hyttefeltet, og helt i enden av hyttefeltet så er da den gamle hytta som en gang var midt inne i skogen. Men jeg, som da er autistisk og har mange interesser, jeg har Aspergers syndrom, og jeg liker jo, som dere sikkert vet, så er jeg veldig stor fan av Bit for Bit. Som du sikkert kan også se her, ja, Bit for Bit-logoen her, og litt sånn Bit for Bit-minnebilder, og litt andre bilder her, sånn. Så har jeg vært, nå går jeg litt ut av tema da, men jeg har jo vært på publikum på 59 Bit for Bit-sendinger, som du også kan ha sett på YouTube-kanalen min. Og så er jeg veldig interessert i det bandet som heter Fokus, som jeg også har noen bilder av bak på veggen her. Som jeg har alle albumene og bootlegs og konsertopptak og sånn. Det også å ha Asperger er også at man har litt sånn spesielle interesser som er litt rare, som ikke mange andre er så interessert i. For når jeg var liten, så satt jeg og brødrene mine på i denne mopeden. Når vi ble hentet, så satt vi på med den sammen med bagasje, så kjørte vi ned til hytta da. Og den interessen for den mopeden, ikke sant, alle små barn, hvis de skal på en bondegård, så synes de det er veldig stas å for eksempel sitte på en traktorhenger da, som da kjører rundt i bondegårdområdet. Hvis en bondegård har åpen dag da, så synes jeg veldig mange barn synes det er veldig gøy å sitte på i en traktorhenger og kjøre rundt og sånn. Sånn var det jo for meg og mine brødre også å sitte på i denne mopeden. Mine brødrene mine synes ikke lenger det er noe interessant. Men for meg, som er autistisk og har Aspergers syndrom, så er det en svær interesse, og det er fortsatt gøy. Selv om jeg nå er voksen, så synes jeg det fortsatt er gøy med denne mopeden. Og jeg er veldig interessert i å sitte på, og minner fra da jeg var liten, så liker jeg lyden av mopeduren og lukten av eksosen, fordi det er minner fra da jeg var liten. Og jeg liker fortsatt den dag i dag å sitte på den mopeden. Men den pleier jo ikke være på hytta nå lenger. Nå som den kan kjøre helt ned til hytteveggen. Så nå står den i en garasje der den bor, i Ørje. Men hver gang jeg skal besøke hytta i Aremark, så setter den mopeden på hengeren, kjører den ned til Aremark for min skyld. For at jeg da skal bli kjørt rundt i det nye hyttefeltet. Fordi det synes jeg fortsatt er gøy. Og da kjører vi også, men nå som det har forandret seg, så har det blitt laget litt ekstra veier, og så er det en vei bortenfor hyttefeltet, så er det til og med et hyttefelt til som blir bygd. Og så er det også en campingplass bortenfor der igjen, så da kjører vi fra det hyttefeltet, det nye hyttefeltet som da mine besteforeldre har hytte i, så kjører vi gjennom det nye hyttefeltet som de driver å bygge, og rundt om i campingplassen og sånn, rundt om i det området da. Helt tilfeldig, i 2007 så filmet jeg den gamle skogsveien, egentlig bare for å vise til noen klassekamerater tilbake i 2007. Og den videoen fra den tiden er jo veldig historisk og veldig morsom å ha, og jeg er så glad for at jeg filmet det. Så jeg har altså den der gamle skogsveien tilgjengelig på video, og da har jeg også filmet senere, så vi ser også hvordan
ting har utviklet seg. Så det begynner med en, et klipp, og dette her er altså uklippet, så det er minutt for minutt. Så du ser altså hele veien, helt til hytta, fra 2007, og så får du se fra 2010, og fra 2018, hvordan da området har forandret seg. Og nå må jeg bare legge til. Jeg var der faktisk på den hytta NRK Sommerbilen kjørte forbi Aremark akkurat da. Og da sto vi ned på brygga, ned ved ferskvannet ved Aremarksjøen, og så helikopteret komme over. Og da tenkte, tenkte farfar og jeg at skal vi kjøre litt til veien og se om NRK-bilen kommer forbi, sommerbilen kommer forbi. Så kjørte vi full fart og kjørte ned dit og var der i fem minutter, eller vi var der mindre enn fem minutter. Og så tenkte vi at nå har sikkert NRK-bilen kjørt forbi, eller så har han kjørt en annen vei fra Halden til Ørje da. Så, og så tenkte vi, nå kjører vi tilbake til hytta, vi er for kjent ute. Og så tenkte jeg da, nei, vi står her i, kan vi ikke stå her i to minutter til da, og se hva som skjer? Og da så vi også plutselig helikopter begynte å kjøre langs med veien, langs med hovedveien som vi sto ved. Og så plutselig der kom sommerbilen, kjørende rett forbi oss. Og jeg filmet i det sommerbilen kjørte forbi. Og så så vi senere på kvelden på TV, og så tenkte vi at sommerbilen den var sikkert klippet vekk da. Og så jeg skulle være forberedt da for å ikke bli skuffet, at de var sikkert klippet vekk. Mopeden er sikkert ikke med. Men så så vi på TV på kvelden da, og der var jo mopeden med på TV også da. Så da avslutter jeg denne dokumentaren her med klipp fra rundt da sommerbilen, for å da oppdatere denne dokumentaren her. Så først, minutt for minutt, hele gjennom skogen til hytta. Fra 2007, og så ser vi fra 2010, og fra 2018. Så da får du da se før, etter og nå, gjennom hyttefeltet, kjører vi hyttegren, og så avslutter vi dokumentaren med det fra sommerbilen. Ok? Og det begynner med gamleveien gjennom skogen fra 2007. Nå starter det. Jobben min, jeg jobber på MPTV, som er altså en TV-kanal for funksjonshemmede og forskjellige diagnoser og sånne ting. Og de lager for tiden en dokumentarfilm, og jeg er en av dem som er med i den dokumentarfilmen. Og sjefen min og jeg dro ned til Aremark og filmet mopeden, at vi kjørte mopeden. Og det er en del av også denne dokumentarfilmen som kommer rundt oktober 2020. Så se til den også, der ser du også, der kommer du også til å se litt av mopeden. Også litt klipp fra Bit for Bit Studio, som vi ser bilder av bak her. Så det er også noe å se frem til. Men nå tar vi minutt for minutt fra Aremarkskogen og Kjøvik Hyttegren. Før og nå, vær så god!
så kjørte vi oppover her, som du kan se her. Og så videre inn i skogen bak der. Og på den tiden vi kjørte her, så parkerte vi bilene ofte på den plassen her foran låven. Og det var her vi kom fra. Bortover der er hovedveien som går forbi da. Det er der som sommerbilen kjørte forbi. Men det kommer vi tilbake til senere. Så, som sagt, så kjørte vi opp her før og parkerte foran låven. Opp her er det nye hyttefeltet, og du skal veldig straks få se hvordan det ser ut her nå. Men aller først skal du få se hvordan det så ut her for 10 år siden.
Og før så gikk jo veien rett på videre. Men nå har veien blitt lagt om. Så den svinger ut her. Til det nye hytteteltet her. Fordi gjennom det buskastet her, så gikk det veien før. Rett forbi hytta her, og rett forbi bortover der. Det var ikke lett å se om det kom noen over den der... Ja. Og det var det der hjulet. Det er samme time. Det er jamme time av bil! Det var bil! Og der er... Vi rakk det! Men vi fikk det til, vi! Vi fikk det til, vi! Jamme time! Det er så gøy! Det var gøy det! Så på den veien her kjørte da sommerbilen forbi i sommer med programlederne Linda Eide og Herborg Kråkvik. Så kjørte de fra Halden til Ørje. Så det var den strekningen her. Da var vi med på TV. Og det som er litt morsomt er at 5 måneder før de kjørte forbi her, så møtte jeg programleder Herborg Kråkvik i Beat for Beat studio. Og 5 måneder etter jeg møtte, så kjørte de altså forbi her. Det er jo en liten tilfeldighet som er morsomt å nevne. Og så er hyttefeltet oppover i den retningen bak der. Da er vi på slutten, og jeg vil si tusen takk for at du så på denne dokumentarfilmen. Men først har jeg lyst til å bare si, i tilfelle noen fra Kjøvik Hyttegren eller Kirken Camping bortafor tilfeldigvis skulle se på denne videoen, for jeg har forstått det sånn at det er noen fra Nå kan det hende at jeg sier feil også, men jeg har forstått det sånn at de fra Kjøvik Hyttegren og campingplassen bortafor, at de ikke syns noe om at det kjører moped frem og tilbake. Og da vil jeg bare forklare det at hvis de ikke syns at det er så greit at mopeden kjører frem og tilbake der, så da hadde jeg blitt veldig skuffet og egentlig blitt veldig lei meg, fordi den mopeden har vært så viktig for meg i store deler av livet, og det er en stor interesse, selv om det kanskje virker veldig rart, men det er faktisk... den mopeden er veldig viktig for meg, og det har også vært veldig gode minner opp gjennom årene, og jeg liker så godt å sitte på i den.
Så hvis dere som ser på tenker at nei, den mopeden der, den må vekk, den vil vi ikke ha noe mer, den bråker for fælt eller et eller annet sånt nå, så synes jeg det hadde vært veldig trist, altså. Det er noe som er, det er en stor tilknytning av Aremark for meg. Fordi når jeg tenker liksom Aremark, da tenker jeg mopeden i Aremark. Og det har vært en stor del av Aremark for meg gjennom hele oppveksten, og fortsatt nå, selv om jeg er 25 år gammel, så er den mopeden fortsatt veldig viktig for meg, og det er fortsatt en stor interesse, og jeg synes det fortsatt er veldig gøy og interessant. Så hvis noen da synes at det bråker for fælt, eller at de ikke vil ha mopeden gjennom, kjørende gjennom der, så synes jeg det blir veldig leit da, for meg. Og jeg vil bare forklare det, at dere, så dere vet det at, og den kjører jo egentlig ikke gjennom der ellers, utenom når jeg er på hytta. Da kjører vi en tur med den rundt omkring. Og utenom det så blir den ikke brukt, men nå blir den bare brukt når jeg er på hytta. Selv om dere kanskje synes det virker rart, og dere ser kanskje rart på oss når vi kjører forbi, og, men da vet dere det da. Så ja, men da vet dere alt det, og det kommer snart en dokumentar om livet mitt og ting jeg liker, som produseres av Empo TV. Og da, den synes jeg dere bør sjekke ut. Da kommer dere til å se meg i Beat for Beat studio, og dere kommer også til å se meg i Aremark, og noe fra dokumentaren blir også spilt inn her i leiligheten min. Dere kommer til å kjenne igjen denne bildeveggen. Nå skal jeg vise dere en ting på bildeveggen her, rett før vi avslutter. Her ser vi da minneveggen min, med opplevelser og sånn. Her er altså innrammet bildet av jeg på mopeden i Aremark, i nyere tid. Der står den på den parkeringsplassen som den mopeden har vært parkert i veldig mange år når den er på hytta. Bare ikke nå sist jeg var på hytta. Da sto den bak hytta i stedet for. Ja, da takker jeg for at du så på. Takk for at du fulgte med. Abonner gjerne på YouTube-kanalen min. Så ses vi kanskje en video senere. Okay.